er en grunn til at disse tingene her omsettes for over 2 milliarder på de to polene som finnes i Strømstad, for eksempel. Trygve Slagsvold Vedum flyr høyt på målingene, kan bli statsminister, og lover at han, ved å senke avgiftene her i landet, skal skape nye norske arbeidsplasser. Men hvordan han skal få til det uten å kutte i alkoholavgiftene, det er ikke lett å forstå. Men alkohol, tror du ikke det er en av de viktigste årsakene til at folk drar over grensen? Jeg tror Pepsi Max og ikke alkohol, tror du det er viktigere enn alkohol? Altså, for en av de viktigste, og alkohol er også viktig, så jeg ikke undervurderer at det er en del av det som... Altså, vel, for eksempel at det er en grunn til at folk tar turen. Også, og da har vi gjort en prioritering, at vi mener at det å redusere... Systembolaget i Strømstad omsett for over 2 milliarder i året. Er du ikke enig at alkohol er en av de viktigste årsakene til at folk drar over grensen? Altså, vi i Senterpartiet mener at det er viktigere å ha lavere avgifter på pølser og pizza enn pjolter og pils. Nei! Mens Vedum ler, kan vi fortelle at omsetningen har økt med hele 76% på Vinmonopolets utsalg nær den stengte svenske grensen i oktober i år. Er det seriøst? Jeg får gå tilbake her nå, da. Ja, jeg er seriøst på det, ja.